Gmail-kontor der han hentet ut bildene. Så skriver kampanjen at det kan bli TV-streik ved midnatt. Det skjer om hvilke produsentforeningen og Norsk Filmforbund ikke blir enige med arbeidsgiverne om nytt lønnssystem. En potensielt streik vil kunne ramme 200-250 arbeidere. Ja. Hvem blir rammet av en TV-streik? Publikum. Jeg måtte tenke seg litt om han programlederen der på NRK-reporteren. Ankermann, før han sa, ja, det rammer arbeiderne. For en TV-streik rammer ingen i dag. Altså, er det noe du har mindre bruk for i en TV i dag? Altså, hva er det på TV i dag? Det TV 2, det NRK, det noen Discovery-kanaler som viser de samme programmene hele veien. Så har du sett et Discovery-program, så har du sett alle. Det eneste problemet, det at den eneste gode TV-stasjonen i hele verden, RTV, mistet konsesjonen, ble fratatt konsesjonen. Mens TV 2 nå skal få statsstøtte. Det helten skal ha fulgt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. Jeg har ikke tenkt å si så mye i dag. Hørte for øvrig en annen nyhet, også her. Nå må vi se om vi kan finne den. Det var jo litt sånn... Ja, her. Som kunne fortale følger... Ja. Det var i hvert fall meldingen at det var en lang... Det var ikke det. Nå må vi se. ...kjører av seg selv. Den ubemannede fergehverdagen kan være nærmere enn vi tror. Allerede om ett år så kommer de nye batterifergene mellom loter arbeidstid. Man kan lure på om ikke nå vekstskålen har... Men det vanskelig å spole her. Vil jo det ha en negativ effekt. Ja. Utformes mye mer hånd. Jeg kan ikke si... Dette skjer kun økonomiske tap vi har hatt, men jeg kan... Bilisterne på Kaja frykter på sin side mest for klassikeren nystekt fargesvela, for også kaféen ombord blir byttet ut med automater. Blir noe et saften hvis det ikke er kiosk. Da er ikke det... Ja. Altså, poenget at det nå automatiserer de fergedriften. Og den fergen kan ta og legge ifra og legge til fergekajen helt alene, helt på egen hånd. Men på grunn av sånn som har skjedd inn forbi NSB med lukkførerne nå, så tør de ikke foreslå det. Så de skal da ikke bruke denne automatikken, de skal bare bruke den når de ute på fjorden. Altså kapteinen tar og legger til kajen, og så legger den ifra kajen, og så skriver de det på full auto. Det er jo litt galskap å bevare stillinger dere ikke er behov for. Enten det er noen masjosister som dere ikke er behov for. Jeg er en av de siste masjosistene. Eller om det nå er fergekapteiner, eller billettører, eller flykapteiner. Går det an å ta ut? Det går an å automatisere det. Jeg må si at jeg vil jo definitivt foretrukke å fløge uten kaptein, automatisk fly, enn å fløge for eksempel German Wings. Altså, jeg kommer aldri til å sette meg i et Lufthansa fly noensinne før de innfører automatisk flyging. Jeg stoler ikke på piloter i Lufthansa eller German Wings, det er samme selskapet hvis du ikke visste det. Det er vel sånn German Wings er lavprisselskapet til Lufthansa. Nei, kan de kjøre ferger, kan de kjøre buss, kan de kjøre bil? Uten førere. Så selvfølgelig kan du kjøre tog uten førere. Jeg blokkerte faktisk en på Facebook i går. Så ikke ville diskutere saken, jeg ville diskutere meg. Det ser jeg ingen vits i. Så jeg blokkerte en. Jeg var ikke venn engang, men jeg ble i hvert fall blokkert. Det må være litt grenser. Vi må se om jeg kan finne hva han skrev her. Jeg tok et bilde av det. Jeg vil jo si at det er hinsides ekstremisme. Å skrive noe sånt, eller si noe sånt, eller mene noe sånt.
Det er greit nok med ytringsfrihet, jeg jo definitivt for det. Men se, der har vi det, men jeg skulle gjerne hatt i større format. Kan du ikke lese det som står der? Det blir for lite. Så det noe galt med telefonen min, så. Sånn der. Petter Sivertsen, ja. Han noe av det galneste jeg har sett, se her. Ja, vi ser. Se hva han får seg til å skrive. Ja. Det går hvis jeg ikke har noe å lese det. Jeg har ikke lyst til å lese opp. Så jævlige kommentarer som det han har klart å beskrive. Men ok, altså, hvis du har lyst til å bli kvitt meg på Facebook, så bare begynn å diskutere meg i stedet for å diskutere sak. Sak, det kan jeg alltid være med på å diskutere. Og når det gjelder dette med jernbane, så kommer jeg fra en jernbanefamilie. Jeg har relativt god greie på det. Både farmen og bestefarmen har vært stasjonsmester. Så jeg har relativt god greie på det med jernbane. Nei, nå kommer den solen vi har ventet på. Det var litt sol i går også, altså, men det var ikke skyfritt. Men nå begynner det å bli veldig bra, så nå vil jeg ut. Jeg tenkte bare om jeg skulle se litt på noen filmer nede på Plaza de España i går. Det er ikke store greiene. Det er først og fremst en samling med, eller det er egentlig bare en samling med gamle biler, veteranbiler. Så jeg bare filmet det ganske fort. Jeg tenkte jeg skulle bevise at jeg kunne laste opp en reportasje på veien hjem fra byen. Så du kan se at jeg, i det jeg gjorde fra plasseren, så hentet jeg klippene inn i redigeringsprogrammet. De er ferdig redigerte og rendret når jeg kommer til Trojanabuen. Og før jeg kommer til bare Europa, så er de ferdig lastet opp på nettet. Så iPhone rules, det går så fort med iPhone. Selvfølgelig så er ikke dette en veldig fint redigert reportasje. Men det var heller ikke meningen. Jeg vet ikke om det er noe hensikt å lage noen blogger i det hele tatt. Det er jo en helt annen sak. Det er jo jevnt over ingen som gidder se på. Jeg kunne jo bare fortsatt å laste det opp til den uredigerte kontoen min. For det er jo dere vil ha klippene da. Det er jo for meg selv jeg vil ha alle disse videoklippene, ikke for noen andre. Men jeg tenkte at det var kanskje noen som hadde lyst til å se. Men jeg tok feil der. Jo da, du ser jo, så du får ha en god helg. Hey, hola amigos. Jeg har vært og sunget litt karaoke, og er nå på vei hjemover. På plassene der var det et veteranbiltreff, så jeg fant frem iPhonen min og filmet litt. Jeg gjorde ikke så mye ut av det, det er ikke så spennende. Jeg bare tenkte å bevise at det er fullt mulig med iPhone å redigere og laste opp en video på vei hjem fra byen.
If you didn't bring 30 of your friends, you'd have even more room. If you don't have any art, you're pretty much lost.